Eirik Madsen, jeg 42 år gammel. Jeg har vokst opp i Drammen. Der hadde jeg på videregående en fysikklærer som var fantastisk flink og klarte å engasjere meg i faget. Og det gjorde at jeg valgte å studere fysikk videre, og matematikk også, og jeg har alltid ønsket å bli lærer. Hvis den midt på der, hvilken verdi har den da? Det en 20, se. Lektorjobben på videregående er fantastisk spennende. Det er veldig morsomt å få den ungdomskontakten som vi som lærere har på videregående hele tiden. Sånn. Ja, du har antall per volum, og det er da proporsjonal med tettheten der på volumenheten. Volumenheten her er da kubikklysår. Det er stort volum. Den jobben, det å prøve å få dem interessert og i såpass tørre fag som fysikk og matte er, når de er vant med iPad og web og PlayStation og alt mulig, er alltid spennende. Pepper Tour venter vi med til neste uke. Den er lekse til neste tirsdag etter at dere har hatt mokkeksamen på mandag. Du vet aldri hvordan en time blir. Du kan gå inn og ha forberedt en ting, og så merker du at dette her er bare ikke tingen, og så må du klare å ta stemningen og gjøre noe annet. Litt mer planmessig, ja. Ja, traff et eller annet. Få elevene til å bli klar over de fysiske lovene og det som skjer rundt i verden. Sette spørsmålstegn ved det meste. Det er noe av det viktigere jeg gjør. Hvis den for eksempel treffer det som vi nå tror ligger her og bøyer seg, så kan den bruke grønt og illustrere det. Det å være lærer på videregående i fysikk og matte er kjempespennende. Skal du velge den retningen, så må du ha full pakke med fysikk, kjemi, fysikk og matte, gjerne litt kjemi også fra videregående. Det er der du velger programfaget. Og så går du da videre og velger helst en universitetsutdannelse, NTNU eller universiteter, der du velger da å studere fag, og så kommer PED-en samtidig etter hvert.